Det blir et gjensyn da en vrien kløtsj skapte hodebry rett før løpet på Nürburgring i premieren på den tredje sesongen av Garasjen her om et par strakser. Programmet presenteres av sherrycasino.com, norske kasinospill på nett. Og Biola frukt, en fruktdrikk med smakende eple og appelsin. Gutta tilbake på jobb, og en ny sjef skal imponeres. One of you will be fired. Bum, bum, bum. Og der i ferd med å bli litt komplisert. That is a very short road. Men at Work, sesongpremiere søndag 17. august på Viasat 4. Nå gjør Kjendis-Norge seg klar til en ny runde med Masterchef. Masterchef kommer snart på TV3. What you gonna do? What you gonna do? Huh? Huh? Not much more than what I'm doing right now. Why are you being such a f***? Are you physically hurt? The Goldbergs, søndag 21.00 på Viasat 4. Netcom gjennomfører nå tidenes dekningsløft. Her i Ålesund har vi allerede fått lynrask 4G på mobilen. Sjekk dekningen der du bor på netcom.no. Kjøp to Pringles-rør og få en party-speaker. Nå er det din tur til å jakte. BetSafe femdobler ditt første innskudd og øker din sjanse til å vinne millioner i vårt kasino. Den totale jackpotten er nå på over 50 millioner kroner. BetSafe.com. Hvem vet hva en date på match kan føre til? Det får du vite når du laster ned den nye appen vår. Hos oss er det flere måter å treffes på, så det er bare å registrere seg kostnadsfritt og møte noen av våre flere tusen single. Match.com. Det begynner med et klikk. Ja, det er mørk. Nå er den rånekjæra her punktert, den. Er de forbanna lavslofyr møkkadekka? Møkka du med helikopter! Hva er din posisjon? Vet du hva, Stokstad? Det tror jeg du klarer å finne ut når jeg nå forteller at jeg står rett ved noe som ser ut som Sinesundsbrua, men det er ikke akkurat svensk de prater på andre siden her, for å si det sånn. Kan du være mer spesifikk? Spesifikk? Det er full dekning, jeg. Du klarer å spore meg. Få opp farta nå! Nepe! Hvor er mørk? Vet du hvor mørk er? Send han svaret på sms til 59 44 0592, og så ringer han deg opp igjen. Svarer du riktig, kan du vinne 50 000 kroner. Hei, det er Jon Arne. Den 17. mai overrasket jeg en Betsson-spiller med 1 million kroner. Nå gjør vi det igjen. Blir du den neste Betsson-millionæren? Betsson, alt kan skje. Åpne opp døren til en ny dag. Til et nytt hjem. I en ny by. Til en god natts søvn. Åpne opp døren til ditt neste hotell på Momondo. Søk blant tusenvis av hoteller og bookingsider på en gang. Og finn hotellet som passer deg best. Altid til lavest mulig pris. Momondo. Hotellsøk med prisgaranti. Nå satser Netcom milliarder og bygger ut 4G over hele landet. Sjusjøen er et av mange hytteområder hvor du nå kan surfe lynrask på mobilen. Sjekk dekningen der du har hytte på netcom.no. TV6, de setter på den romantiske komedien Leap Year med Amy Adams. Om det er din greie om en halvtime, da kan du også se ukas NCIS Los Angeles over hos TV3. Men dette er Viasat 4, og her så begynner vi på igjen med den tredje sesongen av Garasjen.